Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg med meg her i dag. Jeg tenkte at i dag skal jeg da vise dere noe som jeg kan gjøre. Det er jo da å legge punktvipper. Som dere så i vloggen her om dagen, så kan jeg absolutt ikke legge remser i det hele tatt. Altså, det funker ikke på meg. Jeg får det ikke til. Så i dag så tenkte jeg da at vi skulle da legge punktvipper for jula. Så derfor så har jeg da tatt dere med på badet hos meg, så jeg vil bare beklage om enten lyden rar eller lyset dårlig, fordi lyset her har gått, så jeg har bare to spotter over meg her. Så derfor så pleier jeg egentlig sjeldent å sminke meg inne her, og hvis jeg gjør det så blir det ofte veldig dårlig. Ikke at jeg er noe flink til å sminke meg fra før da, så... Ja, men uansett så vil jeg da ta dere med nå på vippelegging. Så jeg da setter kamera sånn at dere ser inn i speilet hos meg. Det var det beste jeg kunne få til i forhold til kamera her. Jeg har jo en egen boks. Den er ganske stor med masse vipper, fordi jeg la veldig ofte vipper på meg selv før. Og av en eller annen grunn så bare slutta jeg med det. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg gjorde det, men altså den er stappfull. Og jeg har også litt på soverommet, så... Jeg kjøpte jo inn vipper på eBay. Det er da Ardell sine typer, altså de her. Så som dere da ser, så vil dere da se skjermen min bitte litt. Men som sagt så er det det beste jeg kunne få til. På grunn av vinkler, forhold til kamera, ja, jeg mente speilet. Så beklager for at dere ser den bitte litt, men... Det er den jeg ser, så får dere se den nå. Jeg håper limet her funker. Jeg har ikke brukt her på evigheter, så jeg håper. Jeg håper, krysser fingrene. Jeg har jo også litt andre limtyper her, så det går nok bra. Men jeg liker best limet der. Jeg har også Duo sitt, men jeg liker best den her, altså. Den er mye bedre, og jeg reagerer litt på duoet sitt. Jeg får så rennende øyer av det. Så da skal jeg bare få satt opp håret her bittelitt, sånn at jeg da slipper å få det i vippene, for det hadde vært veldig kjedelig. Og så må vi ha på den her igjen, for det er jo jul! Så... Nå er jeg skikkelig spent på det her. Jeg har ikke lagt vipper på sånn cirka ett år, så jeg er kjempespent. Og så vil jeg, hvis kvaliteten på det her er dårlig, så vil jeg bare beklage for det. Greia er at med kameraet mitt, så funker det ikke med skjermbeskyttere. Men jeg er så avhengig av det. Og så er det edge-skjerm på den, så den bare sklir av, og da har det kommet bittelitt støv under. Stramt. Det lukter godt på en måte, men skikkelig stramt. Så det jeg da gjør er at jeg tar bare bittelitt lim på nøy her. Åh, yes, den er fortsatt flytende. Men om kvaliteten er god, det er et annet spørsmål. Og så bare napper jeg ut de her, og så dypper jeg dem ned i lim, og så er det bare å get to it. Litt av ønsket mitt, det er å kjøpe meg et nytt vloggekamera, sånn at jeg da slipper å bruke mobilen, men det koster veldig mye penger. Og så har jeg da fått min første donasjon fra en av dere herlige seere, så... Au! Au! Jesus! Lim i øyet! Men jo, så fikk jeg jo da en donasjon fra en av dere herlige seere, som da er med da i potten for å kjøpe meg et nytt vloggekamera. Så jeg håper på at jeg finner et bra på januarsalg. Og så er det jo alltid nye programmer jeg trenger. Så det som er at når dere donerer penger til meg, det går ikke til meg sånn sett, altså selv om jeg får pengene, men det går til sånn at du som seer skal få en mye bedre opplevelse med det som jeg legger ut her. Så derfor så, på grunn av at den skjermbeskytteren min er litt sånn dårlig,
og da gjør at det blir sånn støvbak og blurrete kvalitet, så vil det da bli en bedre opplevelse for dere på kommende vlog. Å, herregud, nå fikk jeg skikkelig hikke her. Men på kommende vlogger, ved at jeg da har et ordentlig kamera, så det jo ikke noe jeg bruker hver eneste dag, og da får litt sånn fingermerker og alt sånn. Så jeg vil uansett si tusen hjertelig takk til den skjønningen som da donerte til meg. Jeg ble skikkelig rørt av mailen også. Å, herregud, det skikkelig vanskelig å legge vippen på seg selv, altså. Jeg er sikker på at de der beauty-folka som ser på det her, de bare ser på og clincher helt, for de bare sånn, oh my god, hva er det du driver med? Hva er det du gjør nå? Hvorfor gjør du det sånn? I don't care. Jeg gjør det på min måte. Altså, jeg skal ikke ha på det her lenge i det hele tatt, og jeg kommer garantert til å sitte og pelle på det. Og så er det egentlig litt deilig å bare kunne slippe mascara for et par dager. Og så er det liksom ikke så ofte jeg bruker vipper heller, så er det liksom ikke noe sånn, bare, liksom noe sånn super viktig for meg at det ser pent ut. Ok, jeg tror jeg må skifte introen min til Anette gjør ting hun ikke kan allikevel. De bare legger seg skakke og får det ikke til. Så skjer det her. Nå har jeg sikkert fått noen sånn lim eller et eller annet sånn tull på pinsettet mitt. Så den blir med tilbake igjen. Det blir jo ikke pent i det hele tatt. Det er sånn der kladd der. Og så står det i alle retninger. Så ja, prøv å få fikse av det. Åh! Shit, jeg klarte å blunke, så jeg fikk lim i øyet. Og det er så sterkt lim det her, så det svir skikkelig. Hvor er hånden? Jeg mistet vippet, så klarer jeg ikke å se hvor den er hånden. Gudene vet hvordan ble jeg da. Ah, I found it. Den var gjemt i denne boksen her. Men hvordan kom den seg inn? Nei, det er sikkert ikke den. Den må ha vært en annen, for den er på innsida av boksen. Så det er umulig at den datt ned i. Der var den lille rakkeren, vet du. På fingeren min. Føler det øyet der er bare en sånn stor kledd med lim, mens det er liksom fint. Jeg er ikke helt sikker på hvordan jeg skal få endret på det her, men du ser jo at det er litt sånn kleddet her også. Det er nok bare jeg som tror at det er sånn, så jeg har jo to sånne fulle pakker, vet du.
I tillegg til alt jeg har med I dag, det helt ekstremt. Og så det sånn, når vi får påfyll av vardelgrupper på jobb, så får vi disse sånne her. Så jeg har tydeligvis tatt en stil fra en forhandler, men det var kjempebillig I forhold til Norge. Fordi I Norge så koster de 70 eller 80 kroner, mens på eBay så fikk jeg da 4 sånne pakker til 200 kroner. Og det jo egentlig kjempebra, for det jo, skal jeg si, det 4 stykker I pakka. Så jeg klarer ikke hoderegning fort nok til å regne ut stykkpris da. Men jeg kan se om jeg finner igjen selgeren I arkivet mitt, og så linker jeg den under videoen hvis jeg finner den igjen. For det sånn 2 eller 3 år siden jeg kjøpte det her. Men da vil jeg få takke for meg nå. Jeg tror ikke jeg vil legge på alt for mye, fordi nå ser jeg vippekantene i syn her. Så det litt sånn småekkelt. Og så vil jeg ikke ta på alt for mye, fordi jeg ikke vant med det, så jeg kjenner at det en sånn små punkt. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses igjen senere. Ha det bra!